Det som var mest utfordrende med EP-en var at jeg ikke bor i samme by som der studioet ligger. For jeg bor i Oslo og studioet var i Bergen. Så det var litt sånn at jeg havna litt på utsida av den bobla og den magiske følelsen som man har når man er i studio og sparra og jobba fram ideer og snakka om hva teksten skal handle om og hva alt det der er, ikke sant? Da er man veldig sånn i kontakt med materialet og låten og seg sjøl og liksom man er. Og da var det alltid, da følte jeg liksom at jeg mista den der, åh, hvor var vi igjen? Og så måtte jeg jobbe med å stole på at ja, men det er der, selv om jeg ikke er i studio hele dagen, alle dagene, på samme måten som jeg har gjort litt på de forrige albumene mine, så har det vært en mye mer sånn intensiv periode som er satt av, og så er man aldri på utsida av den bobla, da.